Rosen vår i hus. Erna Solberg, så kan du helle på meg nå da. Og så må jo du være asfalt herfra med kragebeinet og opp i kjentjen. Og så godfoten min er jo ikke han en gang av en høve. Ja, det er ikke noe galt med. Og så det er jo greit at du ikke har med en eneste innvandrer av regjeringen. Men altså, du har jo en eneste trønder en gang. Det går ikke an, det betyr. Altså, jeg har jo sagt det før, og jeg ser det igjen. Hvis du tar vekk trønderen igjen fra historiebøkeren, hva setter du igjen med da? Bare Perman Solberg, ja, ja. Altså, det er ikke noe land som har vunnet flere olympiske gullmedaljer i vinter-OL enn i Trøndelag, nei. Altså, jeg ble jo spurt av en Torbjørn Jagland, ikke sant, om jeg ville være kulturminister, ja. Men da takket jeg høflig nei, ja. Altså, ikke fordi at jeg ikke hadde kompetanse, nei. Men altså, jeg hadde vektigere ting å holde på med, ja. Altså, vi snakker Rosenborg og Champions League, ja. Og så Karin, vet du, kona mitt, hun ble jo spurt hva hun syns om dere der. Og da sa hun, er de virkelig så opprad, ja? Men altså, det skal du ta til det. Altså, det er en måte vi snakker på i Trøndelag, ikke sant? Det kalles understatement. Altså, ironi, ja. Altså, vi sier det motsatt av det vi mener, ikke sant? Og det er det Nordtug helt på med, ja. Men nå melder jeg meg til tjenest, og så må jeg jo inn og ta ansvar. 22 stykker, ikke sant, som skal ut regjeringen. Det blir jo bare rot. Jo flere kokker, dess mer søl. Nå må det inn med styring, ja. Derfor så melder jeg meg ikke som statsråd. Neida. Jeg melder meg inn som statsoverhode, ikke sant? Nå må vi få orden om å rede, så svenskene sier, ikke sant, ja. Med utvidet fullmakter, både i forhold til lovgivende, ikke sant? Både til rettsvesen, storting og påtalemyndigheter, ja. Altså, jeg skal nå bli Norges svar på Ayatollah Khamenei. Ja, ikke et mindre. Halva, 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 halva. Ayatollah Eggen. For nå har jeg tida, nå har jeg suttet og tenkt og funnet ut, ikke sant? Og den suksessoppskriften vi hadde i Rosenborg, den kan jo bruke på Norge. Der Larsen lager jo, eller skulle ha prøvd. Han er Jagland og lag Norges hus, ja. Eller det norske hus. Nå skal vi lage Rosenborgs hus i regjeringen, ikke sant, ja. Og er det ikke noe tilbud, vet du, ikke sant? Vi har et tilbud i Rosenborg. Er det et pålegg, ja. Og hvis du ikke går med på dette her, da skal jeg love deg en ting, ja. Som jeg sendte deg en mail, da blir det slaget på Stiklestad. Altså ikke 1030, men anno 2019. Da blir det et slag til sommeren mellom Stortinget og Tostrup-kjelleren. Hvis det er nederen, ja, vet du. Altså jeg så jo det laget du skulle stille opp mot mitt lag, ikke sant? Det var jo til å fly seg her, da. Altså han Ropstad skulle spille Tore Hund. Altså i beste fall en puddel. Altså jeg bruker å si at Knut Arild Hareide, ja. Han var pitbull-terrier i forhold til Ropstad, vet du. Og så skulle vel han der, hette han der tyske oljeministeren Freiburg, eller hva heter det, for han høres ut som en hamburger, ikke sant? Så han skulle spille Hårek fra Kjøtta, altså det beste du kan si om de møtene fra Helgelandskysten, ellers totalt inkompetent, ikke sant, ja. Og så skulle vel, ja, hun trener seg i Grande, og skulle da spille han der Carl Arneson, ikke sant, fra Eggevannen, ja. Og et mulighet i hele tatt, vet du. Nei. Laget mitt, det er Champions League-nivå, ja. Du skal få sentrallinja. Skal du få gjøre keeper, ikke sant? Det har du sikkert gjettet for lengst. Ivar Koteng, ja. Som jeg sa til en Kåre og Erik i går, ja. Han Ivar, han kan du stole på, ja. Og midtstopper da, vet du, som skal stoppe alle forsøk på gjennombrunn, ja. Det blir jo Rita, ikke sant? Ja, Rita Ottervik. Der har ikke å skje Grande eller Siv Jensen en sjans i duelspill, ikke sant? Altså det blir Bantam mot Tungvekt igjen. Eller Bantam, eller hva det pakker heter for dem. Og midtbanen, ikke sant? Der er kluet. Der må vi ha noen som soper opp og samler, ikke sant? Og styrer spillet, ja. Da har du sikkert gjettet deg hvem det er. Min gode venn, Marvin Wiseth. Altså han har en aksjonsradius du aldri har opplevd før, nei. Altså, det er jo ikke for ingenting at vi kaller den for midtsirkelen, vet du. Eller midtsirkelen, ikke sant, ja. Så har vi jo han Charlie Alsetøk på vingen, og han ruller opp et hvert forsvar, ikke sant. Liv Ullmann jo er på venstrekanten, og skikkelig innpiskar, men klue er det. Du vet jo, på slaget på Stiklestad, så var det jo Ladejarlan. De gikk jo imot Olav Digre. Du vet jeg skal spille Olav Digre, ikke sant, ja. Og jeg har selveste Ladejarlan på mitt parti, ikke sant? Han skal da være mitt spes, ja. Han skårer på alt. Han kapper alt som gjør motstanderen. Han roper æ og setter den i mål. Selveste kolonialmajor og major, ja.
Og Ladejarl og Reitan, ikke sant, ja. Og så har vi det med heiagjeng der, vet du. Det nytter ikke å stille opp med Ole Bull på fiolin og alt det der tolle der nasjonale scene. Jeg stiller med en Åge Aleksandersen, ja. Som jeg nevnt, så er vi jo overlegen både i historie og i idrett, men også ikke minst i kultur, for å overbevise om den litterære kvaliteten i trønderske kulturliv, skal jeg synge et vers av kampsangen vår når vi kommer over. Den går sånn hos en Åge Sønn, da. Vi er markedsført som vaskepulver, nesten gjort til når, og det er ikke lett. Nå kan jeg gå deg en tur i kiosken og kjøpe deg en liten flask med skitlukt fra et trøndersk utedass. Jeg er trønder, og herregud hvor tøff jeg er. Jeg er trønder, det er ikke dårlig, bare det. Og så liker kan det bli pasta, Erna, hvis jeg ikke får bli statsoverhodet. Så kommer bondeherren, ja. God helg så lenge, da.